helst. Jeg snur den. Bare kødda. Åpen pose. Velkommen til dere som ser på oss. Det så kaldt i Oslo i dag og inn i studio at selv Jan-Erik Vold ville valgt å ha et skøyteløp inndørs. Ja. Ja. Og selv uteliggeren synes det litt ukomfortabelt nå. Ja, på første gang. Ja. De koser seg som vanlig. Hvordan går det? Du vet det, nå, i dag er det 13 dager og 7 timer siden Dagbladet slo opp skrevet mitt på forsida. Ja, du... Og nå er det full krig mellom Dagbladet og meg. Full krig. Ja. Og nå er det kjører en ny taktikk. Hva er det? I stedet for at de har begynt å hysje meg ned bevisst. Ikke meg på forsida. Nei, ingenting. Ikke leder om meg, ikke eget Harald-bilag, ikke en Harald-hatt som et ekstra-bilag. Ingenting. Ingenting. Men det er full sånn psykokrig ja. Mellom Dagbladet og meg nå. Når du vet, de har masse stoff, så de bare holder igjen. Ja, de driver og prøver å syke meg ut, men jeg holder meg rolig, holder meg kald. Dette her er spennende. Ja. Men så man kan si det går bra. Ja, ja, ja. Jeg bare sier det tilfelle Dagbladet hører på. Ja, det går bra med meg, altså. Ja. Det går så bra, altså. Det går bra, da. Holder du på å klikke for det? Bittelitt grann. Det går bra, da, ja. Så sånn er det, ja. Skal vi snakke om det? Vi skal ha noen nyheter. En av våre gamle krigshelter skal opprige en blest i avisen, og Dagsavisen skriver i dag at... Kjakan stoppet Quisling. Bra, Kjakan. Godt at noen endelig satt en stoppe for Quisling. Og graven hans gir en skikkelig kilevink. Så skjønt. Ja. Så en sak fra Aftenposten. Halden-reaktoren bør legges ned. Men vær klar over dette, dere i Halden. Hvis atomreaktoren blir borte, kommer neste generasjon haldensere til å se ganske så vanlig ut. Det er slutt på 4 brystvorter og svømmehud. Ja. Alex Rosén, jeg vet ikke om dere så på, han var også går og sang. Og la oss se på hvordan han sang. Denne måten å bruke mikrofon på har tydeligvis slått han. For å se på Bondevik på Kveldsnytt i går. Ja. Vi har en enorm innflytelsesmakt. Enorm innflytelsesmakt, ja. En seer har sendt oss inn noe fra Suldalsposten, og se på dette her. Sykepleierer blir lokket med lefse og snurrebasser. Det blir koselig. Ja, det er for sikkert... For kanskje ikke så mange mannlige sykepleiere, men likevel. Jeg har lurt på en ting. Hvorfor er det sånn når man har snurrebass, så snurrer man så snur den seg opp ned? Ja. Det synes jeg er rart, for du tror den fikk... Hold kjeft deg da. Jeg får jo masse e-mail fra dere seere. Ros og ris, og det er bra, og jeg har lyst til å lese en mail jeg fikk i dag. Til Bård Tufte Johansen. Hallo, Bård. Mitt navn er Jan Eivind Våge, og jeg er 16 år. Jeg synes Åpenpost er vanvittig kult, og et av de beste programene på TV. Jeg synes helst at Harald er den beste programlederen jeg vet om. Hilsen Jan Eivind Våge, 16 år, Kviteseid. Takk skal du ha, Jan Eivind. Si fra når du har bursdag, skal jeg kjøpe en fin ting til broren din. Takk skal du ha. Jeg ringer deg. Like bli. Elegant hvordan du snek deg ut her, Harald. I morgen er det premiere på en 50 år gammel norsk film. Det er altså en film av Tankred Ibsens to mistenkelige personer, som for første gang skal offentliggjøres. Og Høyesterett la den gangen ned et forbud mot at denne filmen skulle vises. Vi har fått akkurat et klipp fra denne filmen, og jeg trodde den filmen ble nekta fordi den var kontroversiell. Men jeg lurer på om Høyesterett egentlig visste hva de gjorde, og at det egentlig var på grunn av dårlig kvalitet. Vi skal se et klipp fra filmen. Hei, dere to. Mener du oss to? Ja, dere er noen ordentlig mistenkelige personer. Ja, for vi er en og to mistenkelige personer. Ja, vi er også mistenkelige hund. Hvem var det som fes? Ikke jeg, og ikke hun. Ja, det er greit. Mistenkelige personer. Det er to mistenkelige. Endelig kommer det. Du får se den, i hvert fall. Nei, det er ikke noen. Vi skal få besøk av en dame, og da mener jeg dame. Hun er en av våre fremste motespallister. Hun har skrevet 12 bøker. Hva er det du driver med, Harald? Hjelp! En mistenkelig person. To! Hvor er begge to? Jeg vet ikke. Jeg fortsetter som ingenting. Vi skal ha besøk altså, av mine damer og herrer. Alt ro til side. Kikki Sørum.
Men først, bandet som traller der andre røker kjaller, nemlig gass! So hard to beat. Every time she walks down the street, I know a girl in the neighborhood. When she was mine, she looked so good. I wanna hold her, wanna hold her tight. Get teenage kicks right through the night. Hey, hey. Bra, Gass. Alt er bra, Gass, med dere, Marlon. Ja, det blir bedre og bedre. Bedre og bedre. NRK viser for tiden en serie som handler om Henrik Wergelands liv, og den heter I romantisk tid. Her traileren for den. Handler om Velhaven nå. Johan Sebastian Velhaven. Vin på duken er ikke det beste, men vannet på møllen. Inderlighetens dikter. I romantisk tid. Søndag her på NRK 1. Den serien altså, den handler om er jo Velhaven og Wergeland, bittre fiender. Ja. Camilla Collett, søster til en av de, forelsket en av de, dramatikk. Veldig, det perfekt ting å lage drama av. Og det vet jo vi, og derfor fikk vi så sjokk når vi så dette programmet, for vi også har laget en serie om Wergeland og Velhaven og Camilla Collett. Ja, ja, ja. Eneste, vi var stort sett fornøyd med den serien vi har laget og holdt på med, men bortsett fra den ene mannlige hovedrollen, vi følte at det var feil rollebesetning. La oss se på det. Jeg forstår deg ikke, Camilla Collett. Til tross for at du søsteren min, så begriper jeg meg ikke på deg lenger. Velhaven, kjære bror. Jeg elsker Henrik Wergeland. Der kommer han. Nå er han her. Hvordan ser jeg ut? Jeg har sagt det tusenfold ganger, Camilla. Henrik Wergeland er ikke velkommen i dette hus. Det er ikke diktekunst den mannen bedriver. Det er barnslig følgeri. Han følger ingen regler i sin poesi. Ved Gud, som jeg forakter en mann. Jeg besøkte dem, deres herskap. La meg presentere unge Henrik Wergeland. Henrik, der er du jo! Jeg fikk sonetten din tilsendt med bud. Min kjærlighet til deg blomstrer enda sterkere når du sår dine underskjønne ord i mitt sinn. Din kåte møkkakjell! Henrik! Ja vel, Wergeland, de behersker kunsten å formulere dem elegant, men behersker også kunsten å fekte. En garde! Ja vel, ja. Det er viktig! Nei! Jeg har tapt. Gjør meg så en siste stens av Wergeland, og ta mitt usle liv og spar meg for skammen. Og hva gjelder min søster? Hun er selvfølgelig din nå. Jeg skal rullpule både deg og forklaring. Henrik! Miskunnen deres stor, og deres storsinn like så, Wergeland. Hva med meg da, unge Henrik? Skal du rundpule meg også? Skal du svare meg ja eller nei? Ja eller nei? Ja. Hurra! Hurra! Stor fest hos Velhaven! Jeg spanderer champagne og kaviar på alle! Vi skal bort! Da har jeg akkurat... Jeg har akkurat fått beskjed fra en norsklærer at vi hadde byttet om Wergeland og Velhaven, og at Camilla Collett egentlig er søster med Wergeland. Så nå har du fikk... Dette er det jo veldig kontrolig. Det er ikke enighet blant forskerne om dette her, da. Ja, men det er ikke det. Du sa vi må lage dramatikk og se på Hotel Cæsar. Vi må også lage litt sånn søsken. Ja, ikke sant. Så, jeg var sjokkert over hvordan det var lett å gjøre min frisyr om til 1840-frisyr. Ja, det var en liten gre, så var det ferdig. Ja, jeg stemmer mot grunnloven, ja. Bli ferdig med Wergelands liv nå, er du snill. Ja. Når vi ute på byen, så kommer det ofte folk bort til oss og sier sånn, det må være utrolig moro å være kjendis. Det er Len da som sier sånn. Og det må være utrolig mange fordeler, sier de. Og vi tenkte at vi kunne vise dere hva man kan få ut av en kjendisstatus. Så derfor tok jeg med et skjult kamera og dro ned på Oslo, til Oslo City, for å finne ut hvor mye kan jeg egentlig få ut av kjendisstatusen min. Kort fortalt, så gikk jeg rundt på Oslo City med skjult kamera og spurte om å få ting gratis. La oss se på det. Hei. Skal du ha en Ola-bukse? En Ola-bukse? Ja. Skal vi se om du får meg gammel? 36-36. 36-36. Ja. Jeg vet ikke om du vet... Jeg heter Bård Tufts Jansen. Jeg lurer på om det går an å få den Ola-bukse. Andre. Jeg er for å...
Ja, det lille lørdag åpen post og det der, vet du. Lille. Men det ikke mulig å få den, altså, sånn reklame. Hva ligger oppi her, da? Jeg tror det t-skjort, så trenger jeg det jo, altså. Noe klistremerker eller noe annet som gra... Har du ikke noe gra... Har du noe sånn... Og noen klistermerker, da. Vi hadde de der Arendalsfigurene, vet du. De fra Sørlandet er veldig populære. De, nei, kanskje ikke du husker det. Nei, i hvert fall så... Hvis vi hadde tatt opp de igjen, da, så kunne vi jo synge noe... Eller liksom hatt noe om Vikk i den serien. Det er liksom bare på sånn runde her, så vi prøver å få noe gratis. Dessverre. Jan Teigen og Stjerner i sikt og sånn, de vet jeg, de har mye... De får mye sånn slips og skjorter og sånn, og vester og sånn. Nå bruker jeg vanligvis ikke skinnjakke på programmet, men jeg kunne gjort det. Gjort det visst, jeg hadde fått det. Hva sa jeg da? Jeg vet ikke, men jeg heter Bård Tufte Johansen. Jeg er stadig ute og... Ja, jeg jobber i NRK, ja. Så lurer på om det er mulig å få den kofferten. Vi er vanligvis liksom sammen, vi som er som kjent i NRK, da. Så jeg kan jo også låne den kofferten bort til for eksempel Petter Nome eller noen av de andre, fordi han har masse ut å reise i. Liksom sånn at den kunne gått eventuelt på rundgang. Ja, jeg liksom på sånn runde hvor jeg prakter etter gratis ting, liksom, så bare dette her, om den må inn, koster ikke så viktig. Den kunne du få den lille her, altså. Ja. Til 2,98. Ja, den er jo kjempefin, den, altså. Mm. Takk skal du ha. Ha det godt, da. 2,98. 298 kroner har min kjendis hatt vært. Jeg kan vel si en ting, at det var det flaueste jeg har noen gang gjort i hele mitt liv. Det var så flaut. Vi holdt på i 2 timer, og jeg hørte kundene bak bare sånn, herregud, for en drittsekk, og folk gjorde sånn, og jeg kunne jo ikke si, det er skjult kamera! Så det var, etter det var ferdig, så jeg har ikke sånn kjennende måte å svette, og så bare springer du på Oslo og sitter og prøver å se, finne igjen de folka og si at det var skjult kamera. Så det var flaut, så alt for TV offret mitt gode rykte, selv om det er ikke godt, men likevel, enda dårligere. Men du også og sjekket ut din kjendisstatus, Harald. Ja, det stemmer, det har jeg. Du var på Blindern og gikk rundt der og spurte rett og slett jenter om de ville være med deg hjem. Yep. Ja. Rett og... Ja, du gjorde rett og slett det du gjorde da du gikk på Blindern. Ja. Bare at nå har du med deg, kadder med deg kamera. Ja. Og du var veldig tøff når du dro opp dit, og det jeg var liksom kongen. Ja, nei, det var verre enn jeg trodde. Jeg slet litt. Ja. Hvorfor skal det være så vanskelig? Det er mot verdens enkleste replikk å si. Ja. 3 enkle ord, bli med meg hjem. 4. Ja, ikke sant, det var det. Jeg måtte telle inn da. Her er Haralds kjendistest. Hei, unnskyld meg. Er dette som er Eilert Sundt? Bygge? Eilert Sundt? Ja, det er vel det. Ja, det er det. Ja. Det her liksom SV... Ja, ja, ja. Ok, jeg er det. Ok. Er det noe spes du ser på nå? Nei, jeg skal møte henne her, skjønner jeg, så er jeg litt forsinket. Ja, ok. Så, ja. Yes, da er det litt da. Ja, takk. Jeg turte ikke. Neste tar jeg, det lover jeg. Jeg skal sikre meg. Nå kommer det. Unnskyld meg. Du, er dette Eilert Sundt, synes du? Ja. Er det? Eilert Sundt, ja. Dette er, jeg skal møte henne her. Ja, det er det her. Du, bare en ting til. Du har ikke lyst til å være med meg hjem, har du det? Nå? Ja. Du har sett det, jeg har vært på TV og sånn. Ja. Du har ikke lyst til å være med meg hjem? Nei. Er det sant? Ja. Jeg har vært på TV og sånn, da. Ja, jeg ser jo det. Jeg kan godt spille. Jeg kan godt snakke Arendalsdialekt og sånn for deg. Ja, det trenger ikke. Du har ikke lyst til å være med meg hjem? Mm-hmm. Du har ikke lyst til å være med meg hjem? Mm-hmm. Hæ? Hei, hvorfor får du det? Nei, det er ikke noe å gjøre. Jeg bare henger rundt. Treffer noen, så kommer de... For de kommer ikke, så møter de 1:30. Ja. Ja. Siden jeg har vært på TV og sånn. Jeg skal ta en telefon først, og... Kom tilbake? Ja, kom tilbake. Ja, gjør det. Ja, fint. Hva er det du skal oppnå? Lese, du har ikke lyst til å være med meg hjem? Jeg vet ikke. Ja, nei, det har jeg ikke lyst til. Har du ikke det? Nei. Selv om jeg er kjendis og sånn. Hæ? Skal jeg jobbe sent? Skal du jobbe sent, ja? Så det blir ikke noe av? Nei. Ok, nå har forsøk vært. Ha da. Skal du jobbe sent? Ja, det var nesten, Harald. Det var like før. Vi hadde installert et skjult kamera hjemme hos meg også, som en sånn oppfølger. Det skulle skje noe. Men, da er du villig til å gå dit, gå dit, ja. Gå dit videre. Og så til slutt hopper NRK-team en skjegget mann fra NRK opp og sier «Ah, skjult kamera!»
Harald, jeg klar at når vi på TV så har vi utrolig påvirkningskraft, og særlig når gjelder klær. Ja. Alle vil jo se ut som oss, eller vil egentlig, for ser jo ikke så veldig bra ut når gjelder klær. Derfor tenkte vi skal ha eksperthjelp i kveld. Min damer og herrer, motorjournalist, forfatter, kommer en ny motorbok nå. Kiki Sørum! Ja, du flink. Jeg har sett en sånn brev rundt der til sånne vestkantfruer. Ja, det har du. Er det deg? Ja. Så jeg har fått fra. Ja, du har fått det? Ja. Ville du blitt med Harald hjem? Hvis han hadde treffet den på Blindern? Hey. Nei, altså, problemet med Harald, det at sånn som moten ser ut nå, så må du gjøre noe med denne skrukken din. Nei. Ja, det tidløs. Hva det her for deg? Veldig mye om Kiki Sørum. Jeg har nemlig tatt med et lite strykejern, så vi kan stryke den skrukken. Nei, Kiki Sørum, hva? Jeg hadde aldri trodd om deg. Det skal jeg bære i et kjede. Moren min var sånn, så koselig at Kiki Sørum kommer, for da slipper jeg alt sånne grove ting. Men, du kommer med en ny bok, Kle deg magisk. Hva handler det om? Jo, det handler faktisk om det det står der. Altså, det å kle seg er et magisk øyeblikk. Ja. Og at man må vite hva man uttrykker. Altså, hva slags signaler du sender ut. Ja. Det er ikke tilfeldig hva du plukker på deg om morgenen, selv om du påstår det at jeg bare tar det som ligger der og det som ligger der. Så. Hva utstråler du, Daga? Hva liksom din taktikk for dag og kvelden? Tar åtta på dere. Ja, det, er det sant? Er det, det? Ja, det var det. Jeg har ikke tenkt på med de, at du har to slags baller i hvert øre. Det var også jeg som hadde tenkt på det. Men du var jo med i juryen og lagde den best og verst kledde i Dagblad. God bedring heter det på verst. Ja, men så er det en god bedringlist vi skal inn på her. Altså listen over de som bør skjerpe seg. La oss se på den lista. På 9. plass, Bård Tufte Jansen, så vidt slått av Mini. Mini. Mange plasser opp, så er det DDE. Hva, jeg vet at det virker selv opptatt, ok, men likevel, hva bør jeg gjøre, mener du, for å rykke opp og vekk fra Mini? Jeg synes jo du har skjerpet deg veldig, ja. Og du synes det? Ja, jeg synes du har tatt dette litt på alvor, altså. Jeg ser jo at... Ja, ja, det er innrømme. Du har jo en sånn litt moden stil, jeg ser det. Litt sånn presseføring og sånn, men altså... Hva sa du? Presteføring. Presteføring? Ja, det har jeg reagert på også. Ja. Ikke sant? Ja, presteføring. Ja, skal du presteføre i dag igjen, sier han alltid. Hva er dømmer av det presteføring? Jeg trenger hjelp, rett og slett. For, hva mener du med presteføring? Hva bør jeg gjøre? Klokkeføring. Nei, altså, jeg som sagt, jeg synes jo dere har kommet veldig høyt opp. Kanskje dere skal få komme på den andre listen til neste runde, hvis dere oppfører det pent. Da er vi veldig... Det vi lurte på, skjønner du hva, om vi har et sånt lite... Harald, hva er dette her for noe? Han kysser. Ja, han... Vi kysser litt, vi er ferdig med å kysse litt i dagens samfunn. Nei, vi har en her... Vi har et sørumeter her, sånn, hvor vi ønsker at du skal... Sørumeter? Som går fra Hammerlov til Skjerpings, OK, til Stifi, til Fashion Monster og Olala. Og så lurer jeg på om du kan nå... Jeg har jo vært... her nede, mellom Hammerlov og litt. Nei, Hammerlov. Hammerlov, stopp. Hvor tid er det her nå? Dette er jo feil. Ja, vi kysser litt. Ja. Ikke i søren. Kan vi ikke bare legge oss ned på? Hvor er du gift? Er du forlovet? Er du forlovet? Ikke forlovet. Nei, altså, hvis du stryker den skroppen din, så skal jeg vurdere. Kiki Sørum, er du klar over at det er jeg som er programlederen? Det er jeg som skal varme med. Jeg varmer opp med han, vet du. Ja, du... Nei. Du, varmet opp med han. Bård, jeg vil være seriøs. Hvordan bør norske menn kle seg, mener du, Kiki Sørum? Jo, jeg synes jo altså, at norske menn gir for seg for å kle seg etter anledningene, da. Altså, er du administrerende direktør i et eller annet på høyt på strå, så skal du ha dress og slips og sånn. Ja. Du likte de kyssene, skjønner jeg. Ja. Deilig. Jeg har vært noen runder rundt blokka før, jeg skjønner det, så det... Hva? Det går an!
God frekke tøs. Du, da vil jeg bare takke for at du kom. Du skal synge med gass. Hvor skal jeg det? Ja. Nei, du skal få slippe det. Er det lov egentlig? Er det lov sånn juridisk sett at vi kysser liksom sånn på tvers av... Nei, det er... Altså, jeg får klarere det med din elskede, tror jeg kanskje. Ja. Først. Å, du vet at jeg har en elskede. Ja. Kikki Sørum, takk for at du kom. Du får gjerne komme tilbake. Du kan komme tilbake så mange ganger du vil. Min damer og herrer, Kikki Sørum! Han kjemper en som kom mot Dagblad. Han har dømt å tape. Føljetongen eier versus Dagbladet. Føljetong da, de gjør det så veldig... Og Bård, de gjør det så veldig tabloidaktig, så Dagblad-aktig liksom. Ja. Dagblad. Er du klar over at jeg lurer på om kjæresten min jobber i Dagbladet? Ja. Har du begynt å klikke fra? Jeg er litt igjen. Ja, hva er du vi frem til her, da? Jeg vil frem til det at jeg holder jo Argus-øynene oppsikt med Eva Bratholm, den nye kulturaktøren. Hun har en fast spalte i Dagbladet som heter Sterke meninger. Mm-hmm. Og jeg har lyst til å ta en kikk her på dagens Sterke meninger i Dagbladet. La oss se på den. Sterke meninger om røyking. På amerikanske filmer samt Hollywoods glattaktige såpeserie Dynastiet og Falcon Crest og denne populære videojockeyen Pat Sharp på Sky Channel, så er røyking også veldig tøft da liksom. Men opp, sterk mening advarsel nå! Men er ikke en røyk en pinne med en glo i den ene enden og en idiot i den andre? Ai, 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 ai. Nå får jeg nok røykerne på nakken. Det er ulempe med å ha så sterke meninger. Har fått eget kontor i dag forresten. Snakkes, Eva Bratholm. Ja. Sterke meninger. Da er det tid for seksualopplysningsserien til Harald. Godt for meg, eller godt for deg, eller som det også heter, søren at jeg ser på dette programmet sammen med moren og faren min. Og du sitter klar, Harald? Ja. Du er klar her? Ja, skiftet. Ja. Jeg oppdaget da jeg skiftet at under intervjuet med Kikki Sørum så hadde det gått for meg. Ja. Så det var bra. Jeg fikk gitt på det. Vi skal ikke legge skjul på at det har vært en del diskusjon i redaksjonen om vi skal gjøre dette her eller ikke. Diskusjonen, det har vært hele redaksjonen har ment at ikke vi skal sende dette her, og du har ment vi skal sende det. Og så har du begynt å grine. Litt. Ja, ganske, ja. Ikke så veldig, bare... Litt, men lenge. Ja, det er sant. Ja, altså, det er sant. Sånn funker det i NRK, så var det noe Per Ståle Lønning jobber, og sånn er det når du jobber her. Ja, griner man så får man som man vil. Det kan du... Sånn har min familie overlevd i århundre, Bård. Ja. Er det noe du trenger å si? Ja, det er jo... Her fordom og knekt tabu har ingenting å gjøre dette programmet. Nei, det vet vi allerede. Garantert fordomsfritt. Og... Her kommer Haralds godt for meg og godt for deg. Nei, hva er det står alvorlig? Hei, sånn. Hei, du er her, ja. Flott, ja. Jeg sitter her og leser en gammel bok om seksualitet fra gamle dager, og hør på dette her. Utrolig. Det står, masturbation er skadelikt for kropp og sjel. Ja, det helt, dette trodde vi altså ikke for mer enn 112 år siden av dette her. Dette er jo helt feil.
Det må det jo være, det, eller vi vet jo det. Og, for hva er vel mer naturlig enn, og flott enn to mennesker som, eller, som driver og tukler med sitt eget underliv, eller som det jo heter... Runk, ja. Det heter det, det vet vi. Så sikkert, ja. Vi har fått to brev i dag fra en jente og en gutt. Kjære, godt for deg og godt for meg. Med æ på æ da, like altså. Jeg er 16 år og har fått en del mørk hårvekst på bena, overlepp og innsiden av lårene. Hva skal jeg gjøre? Bør jeg fjerne dette? Fjerne da med æ? Tone Britt, de hårene der, de er der med vilje. Altså, på innsiden er jeg litt i mer i tid. Nei, nei, forresten, for noe tull. De skal selvfølgelig også høre hjemme. Dette er fra naturens side. Ergo er det flott. Slutt med diskusjon. Jeg, ja, for å ta noe selv, jeg hadde jo diagnosen, fikk jeg tidlig, med trang nisselue. Alt for mye forhud, sa legen. Ville omskjære og skjære bort. Nei, sa jeg, har naturen hjert så gavmilt med nissehud, så, og det har aldri angret. Litt ekstra rengjøring kreves, men det blir en del lo ytterst, da, men det er lo er bare flott. Så de, Tone Britt, la hårene være der. Flott! Ferdig med det. Nei, og i stans er dere, jeg har jo glemt. Er du her fortsatt da, her med fordom, tabu et eller annet? Du får en trøkk 16, for du fordommer hører ikke hjemme her. Ta den du, og den der, og vi skal feie deg under teppet, så kan vi slippe å tenke mer på ditt geskjeft. Så, neste brev, det er fra Rolf Arne. Kjære åpen kropp, jeg er 14 år og nettopp kommet i puberteten. Flott! Gratulerer, velkommen i de voksnes, eller seksrekkene våre, hit til oss. Og jeg lurer på... Det har begynt å lukte så vondt nedentil, selv om jeg vasker meg. Er det noe galt med meg? Akkurat dette her er noe jeg kjører med aller mest. For her er vi indoktrinert til å synes at dette lukter, området her lukter, men i virkeligheten, en god lukt, dette vet vi. Det er jo bare i vår kultur at denne lukten kules og dekkes. I andre kulturer er det de gnisser og de ting mot det, fordi... Se her, jeg er jo litt stiv, så jeg kan komme litt nærmere med dette litt røret som er en gul, alt for langt for vanlig bruk, men for mitt vedkommende er det da. Så altså, de sniffer og snuffer i andre kulturer i sin lukt, og det skal vi gjøre også. Goken din er god, hold på lukten din, hilsen godt for deg. Så når det gjelder rengjøring, Rolf Arne, så må du da ikke bruke såpe, men bare bruk... En klut som du bare veter forsiktig. Og forsiktig, forsiktig vasker du. Ikke få bort lukten. Den hører hjemme altså. Den skal ikke være der. Og den hører hjemme i Skrukkeland. I Skrukkeland. Alle disse skrukkekaner og faren i. Den hører hjemme i. Og god lukt for deg. God lukt for meg. Nam, nam, nam. Litt hår oppå. Og der. Takk for nå. Takk skal du ha. I dag skal vi gjerne holde på lenger. Veldig mye lenger, men neste uke er vi tilbake med Tom Mathisen og Rodus Falsk, Øystein Sunde. Takk til Kikki Sørum. Takk til Kass. Takk for at dere så på. Veldig hyggelig at dere så på. Ses neste uke.